Ja, kjære kolleger. Jeg er veldig glad og litt skrekkslagen for å stå her i en sånn forsamling og ha en sånn rolle som jeg har i dag. Det er mulig at arrangørene ikke får det de har tenkt når de ber meg om å snakke. Fordi jeg kommer ikke til å snakke om New Public Management. Derimot kommer til å snakke om viktigheten av å bevare selve grunnfjellet i velferdsstaten helsevesenet. Men for å kunne gjøre det, så må vi forstå noe av kompleksiteten bak den utviklingen som vi ser i dag. Og jeg tror at det også er andre drivere enn økonomien som styrer den utviklingen, som vi må forstå for å kunne løse problemet. Dette her, det er en illustrasjon av dagens situasjon. Det er når lederne som sitter på toppen ser ned, så ser de bare drit. Og når de som sitter nederst på pinnen ser opp, så ser de bare rassøl. Jeg har lyst til å begynne med å si at jeg tror dette er en uheldig situasjon. Jeg tror... Også de øverst på pinnen har gode intensjoner. Bare sånn at jeg tror det er en dårlig måte å gå fram på og lage bare skuldt av offer for å komme videre. Jeg har jo etikk som mitt fagfelt, selv om jeg har vært doktor i mange år. Og selv profesjonsetikken, sin oppgave, det er å greie denne veldig vanskelige balansen mellom og hensynet til den enkelte pasienten som du sitter med foran deg, hensynet til faget som en av og til må slå ring rundt og sette noen grenser i forhold til hva folk etterspør, og hensynet til samfunnet som vi alle er en del av. Jeg har jobbet med profesjonsetikk gjennom Rådet for legeetikk i mange, mange år, og nesten veldig mange av de sakene vi satt med handler nettopp om denne veldig vanskelige vektingen. Sånn at det danner en bakteppe for det som jeg vil si. Og hva er så problemet i dag? Jo, det var det jeg prøvde å beskrive i den kronikken min i Dagens Medisin, som har gjort meg veldig redd når jeg har vært rundt i helsevesenet på mange nivåer, å finne oppgitte fagfolk som ikke orker mer, eller unge leger som angrer på valg av yrket. Det er djupt forstemmende. Et kontrollsystem som tjener tid fra det viktige, og som ofte ikke virker, det er når den siden av det. Det virker ikke. En leierkrise, mistillit til leieringen, og jeg spør har leieringen også mistillit til fagfolk. Og så er det også fagfolk som vasser i en masse etiske dilemma, det skal jeg komme tilbake til, som de ofte ikke får løftet opp og sette ord på, ikke tør å løfte opp og sette ord på. Men, og da kommer det som dere muligens da ikke har bedt meg om å snakke om, men som jeg må løfte fram for å ikke miste motet. Og det er heller ikke sant. Det er med tilbakeskuinga til ting som var før. Ting var ikke nødvendigvis bedre før, mine venner. Vi kan ikke flytte klokka tilbake igjen. Det var ikke bedre når det satt eneveldige overleger rundt på sykehuset og på avdelingene og bestemte alt. Når pasientene var stemmeløse, når sykepleiere og andre i teamet ikke hadde noe de skulle ha sagt. Og når folk fikk uvirksomt medisin og lå inne på fiskeboller og loff og kurerte magesår i 8 veker. Det er ikke så lenge siden. Det andre jeg har lyst til å si, det er at norske helsetjenester er gode. Vi må ikke snakke ned den norske helsetjenesten. Vi gjør fantastiske ting i dag. Folk overlever brannskader. Folk overlever trafikkskader. Vi går løs på hjertet til gamlinger, langt opp i 90-årene. Folk får nye organ, nye nyrer når det er langt opp i 90-årene. Og jeg kan fortsette å liste opp. Vi må holde det opp.
Og det andre jeg har lyst til, det tredje jeg har lyst til å si, det er at vi må stille krav til helsetjenesten. Selvsagt må vi det. Så hva er årsaken til at vi har denne situasjonen som vi har i dag, da? At folk er oppgitte og nedsylte i kontrollmekanismer? Jo, det første er jo et åpenbart krav til budsjettbalanse. Helsetjenesten er enormt kostbar, og vi kan ikke tenke bort økonomien. Vi må ikke late som det. For da ender vi opp med en underminering av offentlighetsvesen. Det er den beste måten å underminere helsevesenet på, det å ikke tenke økonomi. Det er et paradoks, men sånn er det. Og så er det sånn at medisinen har endret karakter. Vi har fått en enormt komplisert medisin. Vi har fått komplisert å møte det gamle idealet om en lege og en pasient som sitter og har god tid. Det finnes ikke lenger. Primært for en fattansin, men ikke på sykehusene. Ting er blitt mye mer komplisert. Du har team. Du har fått en farlig medisin og en potent medisin. Og du har fått en fraksjonert medisin. Du har subspesialiteter. Så en oppstykking av medisinen, og den er dyr. Sånn er det. Og så er spørsmålet hva gjør vi med det. Men det legger noen føringer av alt dette her. Og det som også har skjedd, og som er en positiv utvikling, og som politikerne har gitt. Politikerne legger føringer. Vi har fått en styrking av pasientrettigheter. Vi fikk, var det tre eller var det fire helselov i 1999. Under den borgerlige regjeringen, som heter Husker. Styrking av pasientrettigheter er nødvendig og tidsmessig. Og så kommer det noen bivirkninger i kjølvattnet av dette her som vi må løfte fram. Fritt sykehusvalg er bra, men det har sine sider. Erstatning ved feilbehandling er bra, men det har sine sider. Konkurranse i helsetjenesten trodde Dagfinn Høybråten skulle styrke pasientene. Ja, det styrker de sterke, ikke de svake. Og en har fått et åpenbart nødvendig krav om mindre feil i pasientbehandlinga. Ok, jussen har kommet inn i helsefeltet. Og det Sigmund Baumann har sagt at det er selvfølgelig bunnet i mindre tillit. Etikeren Ler Sandvesten sa i Tidsskrift for Norske Legeforening i 2005, han har vært kritisk til trua på at jussen skal gjøre helsevesenet bedre for pasientene. Han sier at hvis man ikke har tillit til at medarbeidere holder høy etisk standard, velger man å detaljregulere og disiplinere ved hjelp av jus. Men jussen er gitt oss av politikere, folkens. Hvis man har tillit, kan jussen og trusler og sanksjoner holdes på et minimalt nivå. Sånn er det ikke lenger. Og dette, all den rapporteringen skal ikke si mye om, men dette var jo da en gavepakning som datt inn i mailen min for noen få dager siden. En skal dokumentere, dokumentasjonskravet er jo da noe som tar både tid og oppmerksomhet på. Og det synes jeg var en nydelig sak. Også med gode intensjoner om arbeidsmiljø på allmennpraktikerkontoret. Allmennpraktikerne er nedsylte av dokumentasjon. De sitter timesvis etter at de har sett pasientene. Og her har Arbeidstilsynet vært på befaring i det med de aller beste hensikter. Og sier da at de erfarer at mange allmennleger ikke kan dokumentere. Det er det som er problemet. Det er ikke sikkert at arbeidsmiljøet er så dårlig. Og på landsbasis bryter 8 av 10 allmennleger arbeidsmiljøloven. Det alvorlige er det. Antagelig er det sånn at en bryter loven i et eneste tave fordi det er så mange lover. Det gir gjør også noe med deltakerne. Og her er en annen gavepakning, det var i Klassekampen, og det er den gamle helseminister, Høyre helseministeren, Leif Arne Heløe. Han problematiserer, og dette er jo musikk i mine øyne, nemlig hvordan jussen gir en sterk stemme til de som allerede har en sterk stemme, og de svakeste. Er det mer komplisert for. Han sier jungelen av regler og høyspesialisert kompetanse som kjennetegner dagens sykehusvesen, bør man være kjent med for å ta seg fram. Det er tankevekkende. Lovfesting av rettigheter på stadig flere områder gjør velferdsstaten mindre tilpassningsdyktig. Ytterligere rettsliggjøring av helse- og sosialpolitikken vil begrense den faglige og politiske handlefriheten. Det
Dette er et viktig budskap tilbake til politikerne. Jeg har vært med og gjort undersøkelser blant leger gjennom Legeforeningens forskningsinstitutt i en årrekke. Og i 2004 og i 2010 har vi målt i den samme gruppa noe som heter moralsk stress. Det har ikke vært beskrevet mye blant leger. Sykepleiere har beskrevet det gjennom en årrekke. Når en blir satt til å gjøre to ting på en gang, eller en ikke er i stand til å gjøre det som en vet er det rette. Og i 2010, denne kom nå i tidsskrift for Norsk Legeforening, så svarte at mellom 50% og 70% av alle legene at de opplever stress knyttet stadig omorganiseringen i helsevesenet, at omsorgen for pasientene svikter på grunn av tidspress, og at arbeidstida går med til administrering og dokumentasjon. Dette vet vi om for seg. Vi har også spurt, vi har spurt om en masse forskjellige ting. Og det allmennpraktikere sier, det i sterkere grad enn sykehuslegene, det at sterke pasienter går foran i køen. Og de ser selvfølgelig mest av det i allmennpraksis. Mens sykehuslegene, de som sitter ved senga, assistentlegene og overlegene som er nærmest pasientbehandlinger, er de som opplever mest moralsk stress. For meg sier dette noe om nødvendigheten av å kommunisere det en ser oppover systemet. For dette er alvorlig. Og så, etikkens oppgave er jo alltid å slå seg selv på kjeften og prøve å se ting fra forskjellige sider. Og det må vi i dette feltet her. Så kan en spørre da om det er sånn at alle helsetjenester er gode. Er det sånn at hvis en pøser med penger inn i helsevesen, så blir det et gode for alle pasienter? Ikke nødvendigvis. Og jeg sa at alt var ikke bedre før. Vi vet fra lang tid tilbake at tilbudet til helsetjenester har variert på uforklarlig vis. Gjennom føringer lagt av den enkelte lege eller miljøet. Vi vet i dag gjennom Senter for klinisk dokumentasjon i Tromsø som sammenlignet på tvers av avdelinger, på tvers av sykehus, på tvers av regioner. Og dette synes jeg er spennende tall, fordi det viser hvordan henvisningene inn til poliklinikken varierer i den samme region, avhengig av legene som henviser. Ikke lett å forstå noen annen grunn. Masse helsetjeneste varierer. Operasjoner for hoftebrudd varierer lite, for et brudd er et brudd, men metoden varierer veldig mye. Hjertekirurgi varierer fra region til region. 2,5 ganger mer i Finnmark enn i Møre og Romsdal. Måten brystkreft blir tilbudt på varierer. Og skulderkirurgi, som er ganske nytt omfangsmessig, varierer med 6 ganger fra en del til en annen. Dette er tankevekkende. Dette her står i Dagens Medisin, og her går da fagfolkene selv ut og sier at nå må vi rydde i eget hus. Det er for meg musikk i øynene. Så kvalitetsarbeid er ønsket og nødvendig for at pasientene skal få erstatning, for at pasientrettighetene skal gjelde fritt sykehusvalg, og monitorering blir en helt nødvendig del av det. Det er ikke sånn at vi teller for lite i dag. Vi teller antagelig, men for mye. Vi burde telle mer. Men spørsmålet er hva skal vi telle? Og kvalitetsindikatorene må være faglige meningsfylte. Vi må slutte å holde på med en masse ting, og registrere en masse ting, og så man kanskje slår på mat. For det må fagfolk være i leien av drittsyn. Så hva er da kvaliteten på medisin og omsorgstjeneste? Jo, det kviler på veldig mange faktorer som ikke kan måles. Det kviler på engasjerte fagfolk, og gudskjelov, vi har en masse engasjerte fagfolk i landet. Og jeg er opptatt av at de må få føle seg verdsatt. Så kviler det på evne til empati og kommunikasjon med pasienter pårørende. Det kviler på gode og trygge team og god rapportering innad. Og det kviler på gode etiske skjønn, evne til å identifisere og løse vanskelige etiske spørsmål, og mot til å løfte gale ting opp i leiene. Og jeg spør meg, når skal vi begynne å etterspørre sånne kvaliteter hos fagfolk? Det er det på tide å spørre.
at det blir en forskjell å si at dette er god på. Dette jeg har mot, jeg tør. Og så kommer hva slags behandling, tror jeg, av problemet. Jo, dette har jo vært sagt allerede flere ganger i dag. Vi må måle de riktige tingene. Vi må slutte å måle alt som vi ikke prøver å måle. Og Jonas Gahr Styre, var det det du kalte ham? Har jo heldigvis sagt noe om det, at han ønsker å sanere. Så det er mulig at det kan bli bedre. Vi må telle, men vi må kjenne begrensningene ved det vi teller. Og vi må se at det gjør at det viktige skjer i helsetjenesten, det skjer ved senga. God kontakt mellom folk og leien. Godt stell av normerende kapital. Jeg hadde en kollega som har jobbet siden tidlig på 70-tallet i samme kommune. Det er jo en fantastisk situasjon. Han kjente kommunen ut og inn. Han tok særlig vare på de svakeste. Han gikk av for kort tid tilbake. Det var ikke et pip fra kommuneledelsen. Ikke en takk. For meg er det vannstyre. Og hva slags signal sender det til andre ut i helsevesenet? Og at du skal gjøre det beste og lykke til. Men så er det sånn at kvalitet også hviler på tungt på selvjustis blant fagfolkene. Og her ser jeg på mine egne kollegaer. Det er tankevekkende at av og til er det mediene som har satt ord på åpenbare ting som de burde selv ha ryddet opp i. Så det å sette seg på rumpa og si at alt var bedre før, det er destruktivt. Vi må se hvordan skal vi selv bidra til å rydde i feltet vårt. Og vi må ta grep selv. Ja, så fagkritikk må drives av fagfolk selv. Og ledelsen må ta vare på arbeidsølvet, må skape gode allianser, og det må skje med gulrot, ikke med pisk. Og så til slutt, så bør det i dag springe så fort at det blir ikke tid til å sette seg ned og prøve å sette ord på det som er vanskelig. Gi rom for tvil. Det burde det skapes rom for. Og det, for meg, det er pasient. Å ta vare på pasientinteresse i praksis. Takk for meg.